Dette er ferieparadiset Lynger. Dette er ferieparadiset Lynger, slik vi gjerne vil det skal være en fin, varm sommerdag. I Lyngesundet er det som vanlig stor båttrafikk. Dette er kystens riksvei nummer 1. En fin sommer kommer badevannet opp i godt over 20 grader, og is er favorittkosen for mange. På brygga utenfor butikken er det nesten alltid mange mennesker, for denne ene butikken på Lynger skal betjene 2-3 tusen mennesker daglig, nå i noen hektiske ferieuker. Broa over Lille Svalsund binder sammen de to øyene Odden og Holmen. Og ved restauranten Den Blå Lanterne er det også livlig båttrafikk om sommeren. Men slik kan det altså også være på Lynger en maidag få uke før ferierøsje setter inn. Og da kan besøkende vandre rundt og se et stille, idyllisk sted med bare litt over 100 fastboende. Det er stille ved Lyngesundet. Den eneste lyden vi hører er fuglekvitteret. De gamle velholdte husene med vakre fasader venter på sine sommergjester. Det gjør også 14 år gamle Maria, en av de få ungdommene her ute. Hun tar gjerne ture langs de stille stiene, i dag på øya Lyngesida. Der treffer hun gode venner, Mette og Thomas Ellingsen. Nede, skal vi ha fisk til middag da? Ja da. Det her fikk en her på morgenen da. Han skår i komen. Ok, så tar du den opp og så renser den, så går jeg opp og setter på potetene. Det er greit, ja. Ok. Her, Maria. Hei, Thomas. Hei. Er du ute og ruste? Ja, jeg tok en tur i dag. Har du fått noe fisk? Nei, det var heller dårlig, men jeg fikk i hvert fall en koktørst, som vi kan ha til middag. Ja. Vi får håpe han lever nedi her. Ja. Det ser i grunnen ganske bra ut. Mm. Er det bare en der nede, eller? Nei, det er flere, men det er bare en som er sånn kraftig pen og stor, da. Ja. Hvis du nå kan få fatt i han. Det er merkelig det, da. Den er kanskje for stor til å komme opp denne hoven din. Og ta en liten en, da. Der har vi den. Der går man. Det var svært. Den er ganske pen. Den var ikke liten heller, nei. Hvor satt du ut garnen, da? Jeg hadde den bare rett ut i fiskeskjær. Svart hodet på den. Ja, men det er ganske pen borte her. Mm. Hva hender det rongen i den? Jeg lever for sånn. Selv om det er få barn på Lynger, er det barnehavet her. Iført redningsvest, selvsagt, og gode varme klær, skal de nå til den andre siden av sundet, til Holmen. Skal du gjøre med de andre fiskene? Ja, tar opp noe til fiskemat. Vi lager mette fiskemat. Ja. Fiskepudding og fiskekaker, ja. Mm. Krabbe i nemme, kanskje? Ja. Vet du, den der kommer til å vri seg når den kommer opp på kjøkkenet til meg. På Lynger kjenner alle de andre. Er du på Lyngesida i dag, du da? Ja, jeg har fått tur over hit. Ja. Er du ute og gjør vårrengjøring? Ja, og rydde litt i hagen. Ja. Så heldig å ha fått fikse opp alle trærne. Ja. Gleder du deg til sommeren, Bettian? Eller er det sånn til våren er bedre? Og jeg synes våren absolutt er det beste.
Da synes jeg Lynge viser seg fra sin absolutt fineste side. Det er så deilig med blomstene som spretter opp, og løvet som kommer på trærne, og ute i skjæret er det så mange fine lyder, med sommermåker og ærfugler. Alt smører våren til. Du gleder deg til sommeren også? Ja da. Jeg synes det er helt allreit med sommeren også. Det er bare litt for travelt midt i juli, med masse folk. Både på land og på vann. Veldig lang kø i butikken. Men det er veldig hyggelig når de første sommergjestene kommer. Møte kjente ansikter igjen, og så har vi gode venner blant sommergjestene. Det er veldig hyggelig. Og sommeren går jo så fort. Plutselig er den over. Så er det høst igjen. Og da er det ganske deilig stille. Deilig og stille når alle sammen har reist tilbake igjen til byen. Ja, det er ikke bare sommeren enn høsten. Jeg kan tenke meg det, ja. Du liker best sommeren, ja. Ja, du venter vel kanskje på noe helt spesiell, du, som du traff i fjor? Ja, jo da, det kan nok hende det. Nei, det er ikke å undres over at Maria gleder seg til at sommergjestene skal komme. For det kan være kjedelig, og lite å gjøre her i den stille tida. Og langs Lyngesundet ligger det enda mange båter og venter på å få saltvann under kjølen. Forresten, Lynger har i alle tider vært et sted for båter, en gang riktig store også. På gamle bilder ser vi ofte fine seilskuter. Mange hørte til her. I dag er skonnøtter og barker sjelden syn, men seilbåter av andre typer er det massevis av i ferieukene. Og at seilbåter må ha seil, ja, det er selvsagt. Noen lages forresten her på seilmakerverkstedet. Har det vært seilmakerverkstedet her før du kom? Ikke på Lynger i det hele tatt. Det har vært seilmaker på Lynger. Faktisk far til han som eide bua da jeg begynte her, han var seilmaker i seilskutetida, ombord på skutene. Ja. Seilskutene hadde seilmakere, nesten hver eneste seilskute hadde egen seilmaker. Ja. Liker du å jobbe her sånn på året, eller er det bedre å jobbe om sommeren når det er masse båter og sånn? Nei, det er jo hyggelig når alle båtene kommer om sommeren, da. Det kan jo bli litt mange grå dager om vinteren, alene på loftet, ja. Krabber rundt her. Det har jeg gjort i 20 år snart, det kan jo bli litt mye. Mm. Så det er hyggelig når båtene kommer om sommeren. Er det mye å gjøre? Ja, vi har alltid hatt mye å gjøre, vi. Det øker på, det er selvfølgelig nå akkurat april, mai, juni, hvor man har lovt litt vel mye da, som det er, blir mye overtid og vanskelig å holde tidene. Til moderne seil, så er det strengt tatt ikke nødvendig å gjøre et sting på hånd. Det gjøres maskin med bånd, med webbing, presse, ringer og den slags ting. Men vi gjør allikevel noen få sting for hånd for å gjøre det litt bedre, og fordi vi tror at håndsømmen er litt sterkere og holder litt bedre. Men hvordan skal det et godt seil se ut, Fredrik? Det skal jo ha en boost, da, fasong, for å drive båten optimalt fremover, så skal det ha en fasong som gir det riktige vakuumet, den riktige jetteffekten, for å dra båten forover. Men det hjelper ikke bare å ha gode seil. For å ferdes på sjøen, bør man også kunne trafikkreglene der. På Lynger skole er det kurs til båtførerprøven nå i mai. Eksamen bør jo være unnagjort før den riktig store trafikken setter inn om en måneds tid. Og Maria, hun vil også gjerne ha småbåtsertifikat. Rett forover til to streker, 18 for tvers på hver side. Stemmer over en bue på 225 grader. Ja, hvilken båt er det som skal ha de lanternene? Lengde på båten? 120 meter. Er du sikker på det? Nei. Mellom 20 og 50 meter. Det er viktig at det er over 50 meter. Da skal vi ha én topplanterne til. Maken til det. Ja, du, hvorfor har ikke seilbåter på over 20 meter, og ikke i topplanterne når de er under 20 meter her? Den båten som ikke har topplanterne, han går for seil. Den viser bare sidelanterne. Men en seilbåt som går med maskin, han skal vise topplanterne. Han skal vise lanterne akkurat som et maskindrevet fartøy.
Ja, å kunne manøvrere en båt er bortimot en nødvendighet for de som bor på Lyngør. Men om de ikke kjører båt selv, så er i alle fall Ove det. Han driver frakt og taxibåten Lyngør mellom Gjeving inne på fastlandet og øysamfunnet utenfor. Ja vel, det var alt. Takk for det. Da får vi komme oss utover. Jeg tror ikke vi hadde fått plass til mer nå. Nå tror jeg Lyngør har fått nok mat forresten. Takk for det, ha det bra. Det er forresten noe spesielt med turen i dag. For alle varene som kommer ombord på Gjeving skal fylle hyllene i den nyoppussede husholdningshandelen på Lyngørsiden. Den som har mest å tenke på nå er sikkert Astrid, hun som driver butikken. Vi tror vi får en annen fastland. Sammen med varene kommer også flere representanter for de som har levert varene. Nå skal de sørge for at varene kommer skikkelig i land på brygga først, og siden får en god plass inne i butikken. Et ordentlig kaos er det på brygga nå. Det ser ikke særlig bedre ut inne i butikken når alle varene skal få plass samtidig. Men det går greit. Alle er i godt humør, selv om det kan være vanskelig å komme frem mellom alle eskene. Enkelte kunder altså havner midt oppe i dette kaoset, og Petra undrer seg nok på om hun finner det hun har på handellappen. Takk skal du ha. Og slik ser det altså ut noen uker senere. Kundekretsen har nå vokst til det mangedobbelte. De fleste kundene kommer sjøveien, noen i store, fine båter, og andre i mer beskjedende farkoster. Ja, akkurat nå er altså sommergjestene i flertall. Men når flyttet egentlig de første menneskene hit? Det var ikke før sist på 1500-tallet. Og før det hadde jo ligget øde her, og øyene hører til to av de eldste gårdene inne på fastlandet. Og her ute hadde de bare kveget gående da, om somrene. Men sist på 1500-tallet så var befolkningen i Norge begynt å øke igjen etter Svartedauden, og da gjaldt å dyrke opp alle de små jordlappene som fantes da. Så begynte det jo å bli mye folk på gårdene, og så var det yngre sønner og døtre som fikk disse øyene på arvedelen sin. Og i begynnelsen av 1600-tallet så vi det bo tre familier her. En på Lyngørsøya derover, og en på denne øya, og en på Steinsøya. Og da i 1680, så var det bare tre familier her. Og det var 13 mennesker i alt. Og de var bønder altså. De hadde kuer og fjøs og sånn, og så slo de små lappene, og så frakta de høye hjem i prammen. Ettersom tida gikk, kom flere mennesker og slo seg ned på Lyngør. Og de fleste ble sjøfolk. Men hvordan var det her den gang når alle mannfolkene var på sjøen i lange tider av gangen? Det var mange dyktige kvinner her ute, når du tenker på at mennene var jo ute og seilte. Og de hadde mange barn, det var ofte 8-10-12 unger i hvert eneste hus. Så de måtte ordne med både unger og klær og fiske litt i teinene sine. Så jeg tror nok det at de var flinke. I dette lille huset som vi står og ser på nå, det kalles Husungen. Og der bodde i forrige år under eskomaker og kone og 12 unger. Og attpåtil så hadde han verksted der. Men du vet at når de ble konfirmert, guttene, så måtte de gjerne til sjøs. Og da hadde de øvet seg, fortalte en gammel skipper meg, de øvet seg fra det var guttunger og klatre i riggen. For når skutene lå inne her, så fikk guttungene lov å klatre i riggen, og det var det morsomste de visste. Så det var en slags øvelse til å komme ut da. Og jentene måtte ofte ut og tjene. Du, hvordan var det for omtrent 100 år siden her? Cirka 1900 så bodde det jo en 600 mennesker her. Mange butikker, og det var skredder, og det var bakeri, og de hadde egen lege. Det var stor skole, og de hadde til og med engelsk og tysk på den skolen som var her. Og de hadde også mange loser da. Utgikk, og så hadde de jo tollboden her borte. Og det var et stort samfunn her ute den gangen. Men bare mellom 1900 og 1920 så sank det veldig befolkningen, og ikke snakk om etter 1920. For da var det jo stort sett ikke arbeid her å få, og skutene lå ikke sånn i uthavnene om vinteren. Og det var blitt damp, og så kjørte de inn til byene da, vet du, i stedet for å være i uthavnene. Og så måtte jo folk ha arbeid, vet du, sånn ikke det var noe særlig å få på sjøen da, så dro de til Amerika veldig mange.
Og noen dro på skoler og sånn, og inn i byen og slo seg ned der. Så vet du, ettersom de gamle døde, da, de ble jo igjen her. Så ettersom de døde, da, så ble det jo flere og flere hus som gikk over til sommerhus. I dag er det flere sommerhus enn bebodde hus på Lynger. Og bortsett fra i ferietiden er det så stille her. Men det kan bli vinter på Lynger også, faktisk. Lynger fyr har lenge vært et sikkert sjømerke og til god hjelp for sjøfarende langs Sørlandskysten. Og når tåka la seg tjukk over havet, da var den velkjente tåkeluren til god hjelp. Men nå er tåkeluren borte og fyret er blitt automatisert. Ligger en ærfuglhund på redet sitt, helt stille for ikke å bli oppdaget av de grådige svartbakmåkene. Og på et lite skjær utenfor går hannene og leter etter mat. Svartbaken er ikke så nøye som ærfuglen med å bygge redet sitt, men det er i alle fall godt kamuflert. Rødnebbterna er en kjent og kjær sommergjest langs norskekysten. Noen av ternene kommer helt fra Antarktisområdet til Norge for å hekke. Og måkene de ruger også nå i mai. Lynger er en del av Skjærgårdsparken på Sørlandet, og den store båttrafikken om sommeren kan være en trussel mot fuglelivet. Alle som ferdes i disse områdene bør derfor ta spesielle hensyn. For eksempel at man ikke går i land der det er nyklekte fugleunger. For Lyngerområdet, ja hele kysten vår, bør i fremtiden være et godt sted å være, både for mennesker og dyr.